Hva heter skolen dere går på nå? Skolen heter Kirkeparken VGS. Og navnet på bedriften? Knasensbrød UB. Jeg er ansatt som produksjonsansvarlig, og Hedda er dagligleder. Og Erika er innkjøpsansvarlig. Crispin, som ikke er her nå, han er økonomiansvarlig. Og resten er medarbeidere. Hvilke produkter er det dere lager gjennom uka? Knekkebrød og julekaker. Husker du hva en pose knekkebrød koster? 25. Og en pose med julekaker da? 25. Vi bruker pengene til over som blir igjen til sosial aktivitet. Og så får vi deler vi ut det til resten av elevene. Kan du si noe om alle de oppgavene dere gjør gjennom en uke? Lager knekkebrødposer. Lærte å smøre knekkebrød og lage kaker, vaske tekstiler, bretter. Vi handler på Rema 1000 på en fin. Hva heter skolen du går på? Kirkeparken. Og hva heter ungdomsbedriften deres? Knasensbrød. Kan du forklare hva forretningsplanen deres er? Vi lager knekkebrød og lager kaker på bestillingen. Og så lager vi posene og sånt selv. Og så går vi og kjøper til en ting selv på Rema på Amfi. Det er kundene våre som kjøper det, og så tar vi på bestilling. Og så kan de vipse selv eller ta på kontant. Hva gjør dere med de pengene dere tjener, Rebecca? Vi bruker dem, og så kan vi på en tur. Vi kan dra på tur, eller bowling, eller på kino. Og så kan vi bruke pengene og ha det koselig. På en dag kan vi ha koselig sammen. Men jeg synes vi gjør det bra. Selv om jeg blir litt sånn lite for mye, så gjør det ingenting. Man skjønner å jobbe sammen bra og sånn, så ler vi. Det går bra. Og så hvis noen ler, så kan alle sammen le. Så det er koselig å jobbe med mennesker, sånn at det er gøy å være med andre mennesker. Hvilken rolle har du i bedriften? Medarbeider.